Men en mann i min posisjon må lese ting på nynorsk, så jeg har gjort en liten nynorsk omsetning. Takk for den. Årets spilemann har spilt seg opp til å bli en av de aller største i sin sjanger i året som har gått. Med høye terningkast og kritikerne, stort platesal og betydelig konsertverksemd har årets spilemann synt en briljant kombinasjon av høy kvalitet og publikumssuksess. Og nå er det vel spente. Uttrykket om musikken som så ofte er skildret som mørk og melankolsk står i perfekt kontrast til den Jose Morgogry som bandnavnet tilsier. Årets spilemann 2005 er Madrugada! Tusen takk. Jeg vil takke Frode, først og fremst. Jeg var inn på den låta I sted. Frode skal lift me. This is the man. Sivert. Han ikke mer... Det finnes ikke mer god ord om han. Han han fantastisk. jeg vil takke Mamina Creeps, faktisk. Fordi at det var... De sitter der oppe. De der. The gang. Uansett, tusen takk. Erland Dahlen. Kom hit. Han her. Viktig. Takk til norske folk. Tusen hjertelig takk. Tusen hjertelig takk.